Hei! Ny intervjudag med i dags baksete. Hei sånn! Hei folkens! Hallo! Se om vi klarer å buckle opp her da. Få på salen folkens! Ja. Sikkerheten i høysete. I dags baksete. Ha, den god. Det bra. Jeg har... I dag skal vi gjøre en kjøretur. Vi skal kjøre et live intervju med to sentrale personer innen i kommunikasjonsavdelingen i Kongsvinger kommune. De jo involvert i det meste og kjenner til det som foregår. Og dette jo en serie intervjuer vi kommer til å kjøre i denne bilen. Og det ser vi frem til. Dette det vi hadde egentlig tenkt skulle snakke med dere om i dag, gutter, det litt det som den artikkelen og det som vi har belyst nå for 2010. Så vi tenkte skulle hjelpe dere litt egentlig, i forhold til tema. Så det var litt lett for dere. Men poenget mitt at vi har laget en sånn sak som har gått ut til nå i Kongsvinger-magasinet, og den er basert på det som har foregått i Kongsvinger i 2010. Og da tenkte jeg, kan ikke dere summere opp litt grann det som har skjedd? Dere som har vært med å utvikle blant annet det konseptet der, mens jeg kjører litt rundt i byen vår, for det er jo den vi skal utvikle, det er den som skal... Så Lars, kommunikasjonssjef i Kongsvinger kommune, hvordan har vi kommet frem til alt det som står i den blekka der? Er det holdet det som står der? Kan innbyggerne våre stole på at dette stemmer? Ja, ja. Alt er på stell. Alt er på stell? Alt er på stell. Ja, av det som står der, ja. Av det som står her, ja. Ja. Det nøye utvalgte indikatorer. Ja. Men det ganske bra bredde på det. Det er det. Og noen vil sikkert si at det noe som mangler, og det kan jo hende at det noen tall vi ikke har tatt med. Men dette tall som vi stolte av, og det et viktig utgangspunkt. For det jo sånn, noen opptatt av eldreomsorg, noen opptatt av oppvekst, noen synes dette med arbeidsplasser viktig, og andre springer ned dørene på Rådhusteatret, ikke sant, og har forskjellige interesser. Men dette er jo bredden av hva vi har oppnådd i det året som har gått. Det er det. Det er ikke årsrapporten, men det er en god del tall som sier noe om hva vi får til innen områdene, barn og unge, kultur, helse, og i byutvikling. Så er det jo veldig spennende at vi er jo mye bedre enn hva folk tror, og vi er jo nesten bedre enn hva vi hadde trodd selv også. Ja, sier Arnlott Bringedal. Jeg måtte bare få lov å presentere han også. Han tar jo selvfølgelig ordet før jeg får presentert den. Men det Arnlott i dette skal, og det veldig bra. Vi tar grep, og vi går foran, og her det ikke noe med lue i hånda. Nei, det veldig bra. Jeg tenkte på... Det litt morsomt da, for en kongsvingergutt å sitte med en trønder og en tynnsetting i dags baksett i dag. For dere jo innflyttere begge to. Jeg jo sånn urinnvåner, vet du. Men Lars, du kommer jo fra Tynset opprinnelig. Jeg har jo selv opplevd Tynset et år. Du født og oppvokst der. Jeg er født og oppvokst. Ja, en liten tur via... Årnes. Årnes, ja. Men du har også vært i Trondheim i fått utdannelse, og så har du vært på... Du kom fra Hamar og direkte til Kongsvinger. Hvordan har du opplevd dine første år i Kongsvinger? Jeg pleier jo å si da at jeg kom jo hit på grunn av kjærligheten, ikke på grunn av fri vilje. Og det... og det kunne jo ha preget hele min tid i Kongsvinger, men så har jeg da vært så heldig å få lov å både jobbe med spennende ting og møte spennende folk, og det gjør at jeg går rundt nå og en veldig overbevist Kongsvinger-ambassadør når jeg ute og snakker med mennesker rundt om i landet om hva vi gjør og hva vi får til. Og det med ambassadør, det jo et stikkord, Lars. Ja. At man klarer å, ikke minst være ambassadør selv, men at du klarer å få andre til å være det. Ja, det kjempe, kjempe viktig, for det at vi er jo ikke bedre enn det innbyggerne til sammen gjør oss, det vil si vi og de andre innbyggerne, og hvis alle går rundt og forteller hvor kjipt vi har det her, så blir det jo kjipt, og hvis motsatt fall alle forteller hvor bra vi gjør ting, og
ser på den blekka her og sier at det leveres gode resultater og det finnes hyggelige mennesker og det masse godt tilbud og så videre, da blir det en bra greie. Mm. Det jo nettopp det som vi ønsker jo å se på caser som har variasjoner, de som kommer tilbake. Jeg jo utflykter, kommer tilbake, har en stor relasjon til byen. Du har ingen relasjon til byen, bortsett fra da din bedre halvdel som kommer fra distriktet. Mm. Og det klart at det du sitter og opplever nå, klart nå jobben din det å være tett på, men du, jeg opplever deg som objektiv, og sånn sett så det viktige referansepunkter for Kongsvinger da. Altså jeg jo ikke objektiv i den forstand at jeg også på siden sitter med faktaen om hvordan ting men jeg genuint opptatt av at det vi, altså det jeg opplever her bra ting da. Altså, og så handler det jo litt om at hvis man kommer et sted, finner ut av folk og miljøer og forskjellige sånne ting, så tror jeg du opplever at ting også bra. Så fordi jeg sitter så tett på det, så vet jeg at det også veldig mye spennende skjer i Kongsvinger da. Det jo viktig, så jeg vet at det på gang, masse ting, det skjer. Og det jo det som håp, det det som gir oss håp på mange måter også. Altså det at du vet at det kommer en vei etter hvert, planene der, men samtidig så viser man jo at det har skjedd en del nå de siste årene. Mm. Men du, Arnlott, du har jo... Du bor på Brandvall, du? Jeg bor... hjemmekontoret mitt faktisk i det kontoret i vårt hus som en gang var ordførerkontoret på Brandvall. Ah, ja. Det visste du ikke. Nei, det visste jeg ikke. Men av en eller annen merkelig grunn så har jeg postkode Roverud. Ja. Ja. Og jeg ble også på en måte rekruttert til byen av en person som mye penere enn deg, Dag. No offense, men... Det greit, jeg godtar den. Det var kjærligheten det jo. Ja. Hadde jeg rekruttert deg på grunn av det, så hadde jeg vært litt småbekymret selv også. Da hadde ikke blitt familieforøkning, men det greit nok. Det blir ikke vekst og slik. Nei, men du liksom sa noe om det med liksom, tilbud og måte, hva byen har og måte by på. Altså, jeg kommer jo fra by og har bodd i byen, altså Trondheim og Oslo, som har mye flere tilbud. Men når jeg tenker meg om, så benytter jeg meg ikke oftere av dem enn hva jeg gjør her. Sant? Og det liksom det folk må liksom tenke på, liksom, ok, du har 30 teatersaler, men jeg var på teater bare en gang i året. Og hvis da teatret her viser det showet da, som best, så det jo det jeg likevel ville ha sett på. Jeg på en måte synes ikke at tilbudet står noe særlig tilbake, og så jeg liksom i den alderen jeg har fått barn, og hvor man begynner å liksom tenke ja, trygghet og nærhet og sånne ting, sunt oppvekstmiljø. Og når jeg bor på Brandvall, som virkelig bygd, da vil jo mange Kongsvinger innbyggere si, så husker jeg godt når døra til VR-skjulet vårt sto åpent et døgn, og da ringte folk til oss og var oppriktig bekymret. Ta vare på hverandre her, vet du. Ja, slik at liksom folk prater om liksom bygdedyr, at folk fulgte med deg. Jeg synes det feil. Jeg synes liksom at de virkelig viser omsorg. Altså, jeg var mye mer anonym her inne i en halv million by, liksom. Jo, men klart du var det. Ja. Jeg har lyst til å bare skjøtte på det Arnold sa om de 30 kinosalene i Oslo, fordi at jeg bodde i Hamar, og har vel for så vidt sagt en eller annen gang at jeg aldri noensinne skulle flytte til et mindre sted enn Hamar. Det var lavmål nok. Det jeg opplever her i Kongsvinger, og det at... Eller, det jeg opplevde i Hamar, det var at folk fikk ikke nødvendigvis med seg det som skjedde, for Hamar ble akkurat litt for stort igjen. Kanskje ikke et samlet tilbud, og så det foregikk noe på en scene som ingen egentlig hadde... helt oversikt over. Det som utrolig flott med Kongsvinger, det at det veldig samlet. Det lett å få oversikten over hva som skjer, og så tror jeg at det gjør at flere opplever akkurat det samme som andre, at de viktige tingene går her. Og så klart, det jo liksom ofte at tenker at 17-tallet skulle ønske at det var mulig for å spise japansk i kveld, sant? Men tross alt så det ikke det som måtte avgjøre om mitt liv godt eller ikke, sant? Det at liksom folk som bor svært nært oss, som vi kjenner godt, de samme som tar vare på min sønn i den lokale barnehagen, det liksom føles mye, mye bedre. Jeg vet hvem de er. De vet hvem jeg er.
Ja, mye fordeler med det. Ja. Helt klart. Jeg tenkte på sånn mot slutten her nå. Vi har en kort prat med dere to som kjenner Kongsvinger på en litt ny måte. Altså, Kongsvinger er jo for så vidt... Altså, Kongsvinger er jo bygd opp av folk som har kommet tilflyttet gjennom, du sier, det gamle ordførerkontoret på Brandval. Altså, det ble jo, kommunen ble jo slått sammen med Kongsvinger, og da ble vi fler. Men vi har det på 70-tallet, når man vekste fra 11-12 tusen til 17 tusen på veldig, veldig kort tid, så er det jo utflytterne som har på en måte satt sitt store preg på byen og kommunen da. Hva det dere, jeg vil si to-tre ting, kan dere nevne hver av dere nå som dere synes er viktig for Kongsvinger for å fortsette den utviklingen vi faktisk har, en positiv utvikling. Hvilke to-tre ting kan dere nevne hver av dere nå? Ja, jeg kan begynne. Altså, da vil jeg si at man må fortsette å sette fokus på det å skape god oppvekst. Det vil si gode skoler, barnehage, garanti og godt kultur- og fritidstilbud for barn og unge. Jeg tror at sentrumsutvikling er ekstremt viktig, for det handler noe om å bygge opp sentrum og tilbud som gir liv. Og så er arbeidsplasser og fokuset på det helt avgjørende for at folk skal kunne flytte hit og bli boende. Altså, en kan pendle, blir det raskere vei, så kan kanskje to pendle til nød, men jeg tror flere finner veien hit, selvfølgelig, hvis vi har også et bredde arbeidsplasser her. Jo, jeg både synes jo samme som Lars, og jeg skal ikke snakke noe mer om det, men jeg både føler det som hvis folk først kommer hit, så er det veldig viktig det hvordan vi tar imot dem. Og da tenker jeg ikke på at man skal få en velkomstpakke fra kommunen og en blomst fra ordføreren nødvendigvis, om det sikkert er hyggelig idé, men at liksom, vi som bor her, vi må fortsatt da, være flinke til å vite hvem det er som bor att med oss, og ha liksom, det gode naboskapet med dem. Fordi at det er jo det som gjør at jeg aldri kommer til å flytte fra der hvor jeg bor. Jeg synes det er kjempehyggelig at hvis jeg er ute og går med barnevogn på et fysisk øde sted, så hver eneste bil som kjører forbi meg, de hilser. Det er ikke det at jeg vet hvem de er, men Gud bedre, det er frivillig, altså. Det er det som betyr mest for meg. Da tenkte jeg bare sånn i forhold til, jeg var på et foredrag her på en skole der sønnen min går, og noe som heter Bry deg. Det konseptet der, det ligger jo veldig mye gode verdier i det, og jeg falt veldig for den måten den foreningen jobber på, og det handler jo om det som du sier, Arne, det å bry seg om hverandre og ha interesse i forhold til å si ifra, og både melde ifra, men samtidig på en god måte være med å bidra til fellesskapet, og det tror jeg du gjør på en måte hvis man bryr seg. Så jeg tror vi lar det bli med det, og takke for turen. Selv takk, ja. Så snakkes vi mer neste omgang i dags baksete. Prates på jobben og videre. Det gjør vi også. Ha det, gutter! Ha det godt! Ha det! Ja, det var en trivelig prat med to gode kolleger. Alle har veldig mye å bidra med, som dere ser, og det er å høre, og det er engasjement, det er viktig. Så vi ses igjen snart i dags baksete. Ha det bra!